artige med identiteten min er at Tanaelva er jo en grenseelv, men jeg har slekta mi på begge sider, så jeg et grenseløst barn. Når jeg tenker tilbake, så svømte jeg over til mine lekekompiser når det var brukbart vær over Tanaelva, og lekte med dem og tilbake igjen. Og jeg har prøvd senere nå i voksen alder, men det var så tilfeldig. Jeg visste ikke at grensa gikk etter dybdeforholdene oppe i Pasvikelva. Så da jeg skulle ta badstue, så hoppet jeg ut i Pasvikelva, tok noen butterfly-tak. Og da oppdager verten at Pina det, han er jo, jeg er jo på russisk side. Og jeg visste ikke det. Og da ble det rabalder, han ropte og kjeftet på meg, nå må du Pina det, kom tilbake. Jeg tror jeg aldri svømte så fort som da. Og to minutter etter at jeg var kommet på land, eller bastøyen, så kom eller vaktbåten med lys, flomlys og alt. Ja, jeg vet ikke hva som hadde skjedd hvis jeg hadde blitt tatt naken på russisk side. Med mitt ståsted som journalist så har jeg mye, mye mer til felles med mine kolleger i Barentsregionen enn med Akersgata og Oslo. For vi har jo de samme problemstillingene vi sliter med. Jeg har tenkt liksom, okay, vi kan si at vi er få, men mange nok. Men er vi mange nok til alt det som er ruller nå i forhold til de her rikdommene våre, enten det er noe fiske, gruver, olje? Klarer vi det presset? Blir vi passive tilskuere til Barentsutviklingen, Barentssatsingen med de enorme, rike interesser som mer og mer kommer inn over områdene nordpå. Vi skal ikke være fornøyd bare med å være liksom, at våre ledere får spise kirsebær med de store, men hvis de ikke har reell makt og innflytelse, så kan vi bli overkjørt. Den faren er der.